Håper jeg kommer på den igjen. Sorry. Vi skriver onsdag 10. desember. Og her er det bad nummer 2 av Aras. Der kommer en hånd med veien, og han har hånda til Halvar. Ja, hei Putin. Går det bra med deg, Aras? Har du det bra? Vi har prøvd ut en ny sjampo for øyeblikket. Celine Shampoo. For cats. For my cats. Flink du er, Aras. Hva er Aras med portal, slappa? Dyktig pus. Ja, det må ta til stund, det satt her. Ja. Han har blitt mye flinkere, har han ikke det? Du er den flinkeste abyssinen på denne jord for bad, tror jeg. Men du er vant med fra du var liten, vet du. Det tror jeg har mye å si. Du var, hvor mange måneder var du? Du var 5 måneder første gangen du badet. Vet du, Aras? Ja. Du var 5 måneder første gangen du badet. Se hvor flink han er, Aras. Lille Aras, du er så flink, vet du. Ja, kanskje litt til Halvar, så må du bare ta grunnen. Jeg har jo knudden godt, jeg tror det. Nei, det er ikke kult. Nå skal jeg bløte, Aras, vet du. Ja, det frier meg. Skal vi ikke mene at jeg skal bløte, så er det du som skal bløte. Nei, 1 for 2, 2 for 1. Det er det som kalles en bløt kopp. Ikke så flink du er. Kom bare. Thank you.